Per Siljan Skjelbred finpusser skåringsformen. Mange mål mot Strømsgodset betyr mer enn bare sjanse til poeng i serien. For hvert mål vi skårer, ikke slipper det, men vi skårer, så gir vi 10 000 kroner til Blå Kors sin sak på søndagen. TV-aksjonen Blå Kors skal hjelpe barn og unge som lider under voksnes rusmisbruk. Aksjonen vil skape større åpenhet og bevissthet, slik at flere barn får den hjelpen de trenger. Viktigheten er stor. Det er viktig for de barna det her gjelder. At vi som frontpersoner på TV har mulighet til å gjøre våre steder for til å få det fram i søkelyset. På brakka på Lerkendal stiller Rosenborgs midtbanejuvel opp for gatemagasinet Sorgenfri. Et magasin hvor tidligere rusmisbrukere er bidragsytere. Fotballstjernenes engasjement kan bety mye for barn og unge. Jeg tror det betyr veldig mye i forhold til at de har noe tro på videre. Kanskje å få trua på at det finnes et liv utenom rusen. Vi er en sterk merkevare som barn og ungdom hører på hva vi sier. Da er det viktig at vi er tydelige også på å vise omsorg og omtanke og vise at vi bryr oss om dem rundt oss. Mål gir penger, men godsekeeper Espen Jonsen kan ikke love å bidra. Ikke med å være slepphent i alle fall. Det blir jo ikke så mye penger i forhold til den 10.000 per mål i hvert fall, men jeg håper at de da skal ut og gå bøsser i hvert fall, så de får samle inn litt penger til Blå Kors. Vi er for øvrig også med på aksjon, og vi synes det er en bra aksjon, men håper de har bøsserne klare. Nei, men vi skyter så bra vi nå at han må bli uansett.